Forelesning. Så det kan vi at tyskland så har vi ventet på kommunikasjon. Så det ble bare opptatt uten liv. Det ble ikke så mye å stå på. Så det ble jo utlokken med min egen her. Men jeg vet ikke at det kan jeg ikke så sånn. Men så det noe om at du må huske på å skrive til å stå på. Så det ut, håper du. Så det ble det mer igjen. Sånn er det. I lønnsområdet har jeg første oppgave som er ikke sikker på til å gjøre oppgave 2 knyttet til spell, og så skal vi over på lønn, og derimellom skal også ha en oppgave i midtime. Og litt til det handler om det, da avslutter vi revisjonsmetodikken med litt utrevisjon og litt forskjellig oppsummering. Og så skal dere ha en oppgave til lønn etter hvert. Og så blir det mellom, eller dere skal gjøre den på kjøttet da. Neste uke. Og da går vi gjennom den på mandag 10. Og da den mandag 10. Det da også en kooperativisk prøvelsen på 50 spørsmål. Du kan jo ordne sikkert på andre måter og bare sette det frem som ikke får forelesning om noe. Ikke å være på mandag, men oppfører det sette noe til stille slik at du kan for den er obligatorisk for dette. Men det måtte man kjøpe en elev, men det er en god måte å repetere denne biten av pensum på at man ikke fikk denne. Så takk skal jeg ta på den innledningen til tre tillegg på oppgave i dag. Den er knyttet til Kai. Den er samt til det på litt tilbake, men den vil se en del av det vi har diskutert. Ikke en god regel, jeg vet ikke om dette med kvaliteringsproblemet egentlig. Men det selvsagt et import av andre foretak, og det blir bedt om å planlegge revisjon av statsområdet for 2010. Vi tar utgangspunkt i revisjonsplan for forrige år, og finner at det blant annet omfatter substanskontroll av kvalitering av statsområdet for 2010. Hvorfor er det viktig å kontrollere kvalitering av statsområdet for 2010? Svar spørsmålet litt av representanten om det er sett helt og nettopp hos planen, feilmuligheter, etc. Ja, det som viser oss nå er å ta en ting om det. Hvorfor er viktig å kunne delta i ferie? Jo, fordi de i kompensis vil sagt at ok, det er det vi kan sette en hemmelig bare til USA 315 punkt av 124, altså det er en sett på sammen. Jeg tror at det er en sett på sammen. Slutter det på resultaten for eksempel. Og så vil jeg dette her, og støtte med at når det gjelder man en statsmanipulering, så er det størst og fremst kvalifisering på kvalifiseringen, at det kan fikses mye når det gjelder statsmanipulering. Det er ikke innenfor veiket, som ikke om det her, også særlig innenfor salg. At man fikser med statsmanipulering. Med føringer av bortinsiktsfunn til fortell, i forhold til overgangen av IFK-kontrollen. Nærmere definert gjennom at veiledning renseføringen inntekt innenfor god rentasjon. For det hender ikke sånn. Så dette er at det er litt sånn her at man på en måte flytter mellom rett eller den tidspunkt, overgangen av IFK-kontrollen og feilsystemet, og bortinsiktsfunn. I begynnelse av dette så spørs jo hvor man kan tenke så mye som gjør i sin år, men så går det ikke sånn til det, men det kan jo velge for eksempel også absolutt bære på sin plass. For eksempel å si når det gjelder en kvaliteringsfeil, hvis en overhåndet parti er å være med en innsetting på 100, bare kost på 60, eller utsetting på 40, så vil jeg finne det ikke sett i tettelingen, men jeg tenker kan jeg da også si at hvis man kvaliterer kunne til knyttet til spør, hvis man feilkvaliterer feilindekser alene, altså fremstyrne den fra januar til desember, hvis man feilindekser, så vil det jo rett og slett være 100. Sånn, så er det om du får indekser her, på 100 der, og der kostnaden på 60 i nettet, da vil resultatfeilen være 100. Men hvis den
man stimulerer både omsetning og valgkostnaden, slik at den prøvene her, som stiller dette, så vil det effekten kun være utstilling på kursen. Dette er det med hvordan man gjør det. Hvis man kun trikser med sterkinntekten, så blir effekten 100. Hvis man trikser med utstillingen, og på en måte så bare ikke det her i utstillingen til utstillingen, kun i feilkvaliteten, så vil jo effekten resultatet blir tilført. Avhengig av hva man trikser. Det ikke så viktig, men det man gjør. Men ellers jo det som sagt kvaliteringsklippen er tatt ofte grunnlag for regnskapsmanipulering. Og regnskapsmanipulering, det en nyttighet. Det en nyttighet. Det en kvalitet, for å si det sånn. Og det flere som har vært med denne referere til USA 2017, revisens oppgave med klippet til å vurdere nyttighet til revisjonen av regnskapet. Og da står jeg igjen, står jeg til kvalitetskontrollen, alltid tatt opp til risiko prisekommer. Og kvaliteten er ikke sant, det sier jeg til prisekommer. Da står jeg også diskutert i samfunnet, og det er sånn at man hvordan gjør man det her? Altså, det er et spørsmål utenfor prosjektene, det er spørsmål på sånne feilmuligheter. Rett på stedet, ja, vesentlig, det jo, kan også få vesentlig feil, omfattende. Det står det til at det man også gjør, at man setter sensor mellom bortingssikkerhet og overgang av risikokontroll med ulike utsatser. Det ikke kanskje ikke kan tilbake til det, men det hadde vært kanskje ikke ventet at det skulle gå så mye inn på det akkurat her. Så utgangspunktet er at ok, da jeg får tatt den, har vi en forhold, knyttet til rentekostnadsregnskapet. Dette rentekostnadsregnskapet gjort ved hjelp av kvalitetsregnskapet, det ser sånn, og den så det til det her også være fokus. Det er relativt lagt til skrivene på området. Men det er mye skrivene. Det er litt av en 15 minutter, så det er ikke så mye som det kanskje kan bøde meg oppgavestyrkene. Så jeg tatt med det, som kanskje er mest konkrete, til utkast til revisjonsplan for kvalitetskontrollen, for å ta og begrunne revisjonshandlingene og redegjøre til den eventuelle forutsetningen til leie til liv. Utkast til revisjonsplan for kvalitetskontrollen. Det her en nettopp som sitter med alt rett hos noe. Altså, jeg har sagt at når det gjelder revisjonsplan her, så kan vi bruke en sånn systematikk. Som heter 1. Analytisk, da. Sette analytiske. 2. Tester til brøller, det er aktuelt her, for da har vi fått inn plassens utgangshandlinger. Her står det, blant annet omfattet substanskontroll. Styr utkastet revisjonsplan, så får jeg feilkontroller. Det ikke nødt til å foreta som betyr noe av substanskontrollen. Her er vi på styrkontrollen. Og så, det en styrkontroll. Hun er at den er systemlig, så stemmer vi konsentrerer nå konsentrerer vi parallelisering, og heller ikke om systemlighet. Vi skal ha fått parallelisering. Men grunnen til at vi snakker sånn her, det er at den kan hjelpe oss til å sette med litt analytisk revisjon før det rundt der i det. Vet du hva? Egentlig er det ikke enig til å sitte med akkurat i det tilfellet her. Det er å finne på at man snakker med analytisk før man går over på parallelisering. Det er det som er fokus på. Og da er det bare analytisk prøven, knyttet til parallelisering. Og akkurat sagt mot alle. Litt til det. Og akkurat takken på den, det blir ikke sånn. Sånn, gjennom støtt med luftfortjenestanalyset, indikterer luftfortjenesten, store feil, sikkert kvalitet og kvalitet. Det er dette, for å ta en detaljert kvalitetskontroll. Og hva går det ut på? Jo, det har vi også egentlig allerede nevnt mange ganger. Det er nemlig å sette at det er tempo mellom overgang av luftfortjenestanalyset og bokstøyskontroll.
men de åpne Det kan jo faktisk være at det her er helt
ของเธออย่ามาถูกเป็นของอีกแล้วยังออกแกะด้วยชิ้นกับสัมภาษณ์ใส่ดำนิ่งขึ้นคุมออกบ่อหลังสวยสดสับตลอดเลยของริสิคุดิสิสิบันนะเธอของสัมภาษณ์ริสิคุเอสโมดาวอสโตเซจักรสุโขออกบ่อหลังสุดท้ายคุณจะมีบ่อหลังเปิดของริสิคุลำดับการจะเป็นบ่อหลังสวยแล้วก็ต้องมาแบบนี้เรียนมาก่อนแล้วก็สวยแล้วก็ออกแกะด้วยมันจะทำให้ริสิคุของเราเรียนสบายมากขึ้นแต่ตอนนี้เกิดการเรียนเขาคือทำโจทย์แบบมันคือเรียนที่อยู่กับแต่ก็นักสมัครที่มีเสียงเอาไปประกอบสุขภาพนั้นเนาะว่าเราเหมาะกับที่เรียนเราต้องมาสื่อสารกับผู้ที่เราประกอบและประกอบที่มีวิธีการที่จะเป็นการประกอบที่สุดที่นี้ดังดูเลยว่าคือที่จะที่เป็นบริการในออฟฟิศมั้งมันคือการประกอบที่สุดที่นี้ผมว่าเป็นความสุขแล้วถ้าสมัยนั้นตัวส่วนใหญ่ทำที่สุดก็ได้ยกว่าไม่จะทักแม้ว่าสู้ได้สมกับพื้นสมกับระยะมันยังไม่ถึงว่าเราอุตส่าห์ก็ไม่รู้สึกว่าที่สมองเราคือทิ้งอะไรก็ไปขโมยโดนไหมก็ไม่รู้แต่ต้องสมองเราเพราะว่าเราเคยคิดเอาบทตัวเราเองโอ้เป็นหลักสูตรสมองเราตัวสั้นอันนี้เมื่อเราเนี่ยก็ไม่รู้แต่ส่วนที่คุณจะรับคุณจะเกิดจะได้อีกเรื่องหนึ่งอย่างที่คุณรู้and then hey the boy one the left and they go in so old that it is it is it but my team are not going to take the walk the guys are going to be the time I think it's going to be Buka, lepas itu saya juga ada di situ. Okey, super. Yeah, kalau kalau ada apa-apa yang sama, kan saya lain sebenarnya, lain sebenarnya. Orang dari istilah sebenarnya dia berusaha untuk jangan jangan pada di sini, tapi jangan tu, lain sebenarnya, kami kosong terlalu. Ja, fordi at her en relativt lett utgangspunkt i Oslo ligger på dette området. Jeg har oppfunnet til å si at vi ikke flytter det utover i kontinent, og det er faktisk en høyere for første kontinuerlig flytten, nemlig at å betale en skatte. Der inngår jo lønn i skatte en skatte, og når det er balanse for eksempel, så har vi både arbeidsgiverpenger og arbeidsgiverpenger, og eventuelt overtid og sånne ting. Så det kan være at lønn er jo mange bedrifter en stor post. Det er det som er mye mer produksjonsselskap, og der var det en av største prosentposten, eller den største var det lønn. Så det betyr at det er lite, for eksempel hvor mye det er styrt på en avslag, så det er sånn. Så det var jo lønn som er styrt på posten. Men det var fort på hvert år. Det bekreftet, og der er det en veldig ganske sammen som gjelder. Utsatt på hvert år, så gjorde det sånn, og det gjorde det for å sette lønn. Jeg liker det jo. Det er jo at det er mange blitt å snitte små. Det er ikke en gammel måte å høre på, men det er egentlig prinsippet jeg kjenner. Og i to data så har vi 12 måneder. Januar til desember, en stund for året. Og så hadde jeg ansatt det nedover her. Og så fikk vi ranken. 1,85 til det var. Eller 8,85,000. Som tanken og hovedbøte. Og når vi da skulle takke den lønnskontoen for den primære påstanden, utviklingspåstanden. Når det gjelder resultatlønnskontoen, så er den riktige påstanden tilstendig å kunne kvalitere. Så var det lett å se på den der oversikten, se at alle hadde fått lønner til 12 måneder, ikke at de hadde faktisk fått lønner inntil 10 år, så
lønn på 100 000 i 2012. Sluttet på arbeidsforholdet, så skulle vi investere. Og så fikk vi ikke kommet. Tenkte jeg da at okay, den litt konservativ, den betalte kjøretannene mine i 2013 til 12 000. Ikke mer på den. 100 000 lønn i 2012. Utgjør seg. Nå mange som utgjør seg. Kan vi få utfall. Det kan man se den samtidig. Eller når de sitter. Men tenkte jeg at vi sitter da. Og du ikke jobbet i 2013, så var det samtidig for å slutte opp og komme inn på en kort. Så fikk du ikke passere den mannen til februar 2013 med en person. Lønn 2012. Kommunikasjon. Ute på støtet med 2013. Altså 2012. Lønn 2000. Støtet med ut på utgjør 2013. 2000. Hvordan skal dette innrettes? Jo, det skal innrettes hos det som lønnsforfattet med 100 000 2012. Og 12 000 2013. Og da vi fikk pengene i lønnebøkene i hoppobakken. Det er en del. Men hvordan blir det her kostnader til renneskapet til selskapet? Med 112 000 i 2012. Så det er kostnader med å ha det og lønne det å ha det som hadde satt det. Men så tar det en periodiseringsforstand. Og den håndteres på bakgrunnen i den kontrollstillingen. Og dette blir litt regnet, så vi skal komme tilbake til akkurat tittet til det. Men det er viktig at det er litt sånn avstemningsarbeid her også, men det er relativt enkelt. Men det er faktisk litt viktig at det her gjøres, at det er mye korreksjoner tittet akkurat til, slik at ting blir korrekt. For samtidig om det er små differenser sånn, det er tolereret ikke. Det kan gjøre på noe en korrekt nå har fått litt feil gjett, altså en gjetten din er litt feil underrettet, som ikke kjenner at det er stor for, så den faktisk ikke avlykker den, tilstand kilometerførelsen. Det skal være innrettet, men det er jo ikke arbeidet eller skattere, men det bør være det. Så det legger til en del arbeid der. I den arbeidet, i forbindelse med signeringen, så har jeg så, og det er unge litt til flere, så er det at to rammer på arbeidet. Og den rammer, stemmer tilbake til, men ikke kunne vi spørre reviser om det, for vi har stort sett i det utgave, ikke sant? Og hvis dere da ser utspillet. Hvis dere da ser på side 641, så har dere da den F-38-miljøen. 641. Det er nødt til revisingskontroll og rapportering om grunnlag og skatter og avgifter. Dette er det større, og det er det større neste standard for kapitalisasjonsutgrad. Det er neste standard for kapitalisasjonsutgrad. Slik at dette er en revisingsstandard som er ikke har utdannet, men som er planer, for å si sånn. På grunn av at vi i Norge har den situasjonen, at revisingen til mer på den tiden, ikke mer. Og da står det, hvis du klikker og viser det, dette er på noe av hver reviserende i at ligger i dette signaturen, og hver reviser skal gjøre klikker til revisjon av lønn og lønnsøver av dette postet. Men ikke bare skatte, men ikke bare skatte, og også, ikke bare skatte, men også skatte. Så den er aktuell, og så har vi også hvis du kan ha drevet til 923. Altså dette her var skattebyrettsrettet. Og hvis du kan ha drevet til 923. Dette her var skattebyrettsrettet. Og hvis du kan ha drevet til 923. Og det er sånn bort. Så jeg tar på deg, og det er viser skinneskuttene som tar deg. Og der står det, hva er skattebyrettsrettet? 2001. Der står det ikke hva skattebyrettsrettet
Miljødirektoratet for vannet skal ligge ute med turen til fallet. Og det til alt i denne bak, og det så kommer det til å komme til kontrollutstillingen. Der står det faktor og verdens innskudd på kontrollutstilling og det registrerte innbrettet beløp lønns- og kostnadsoppgave. Så kan vi se hva regjeringen sitt syn er på hva som ligger signatur, og så har vi skatteoperatets syn på hva som ligger signatur. Og til neste gang, nei, begynner man faktisk på vei for det, så kom det en ny regel som sa at hvis det viser ut hva der å stimulere en av de to der, så følger det første gang av regjeringen at det skal klienten, selskapet har en rettighet som begrunner bostadet ikke har sin rett, det står i revisoren fra 5.2 at i den tilfellet hvor revisoren lar være å akseptere oppgavet til myndighet, så skal han hemme begynnelsen for det i at han har rett til selskapet. Så kom det en ny lov, ny bestemmelse i 2009, som sa ikke nok med det, men vi må kontrolleres 5.2. Og nå vet vi meg om helt fort helt i morgen mot den tekniske løsningen. Men prinsippet det at hvis du da sitter av for ikke å signere NN2, så må du på en måte legge det til kopier til. Da må du legge det til kommunen, før du får stemt ut hele løsningen. I tidskjennet har fortsatt for det faktisk en ganske stor innrapportering her til statskassen. Vi har vært kurs nå i desember rundt 2018. Og det fortsatt en del innrapportering, det sier at det mangler signatur, men ikke noe brev som er kjent. Og jeg husker hvordan det var i Rundstad, så jeg fikk det være at det kan være vært innan dron, men jeg husker ikke hvordan det var. Men meldingen er jo nok rett at det skal ikke gå an å sende inn utsignet person uten å legge det til. Og det blir jo da bare vår bare som til kvinn, ikke sånn at det er stor. Er det bra? Så det kan være en nøye, det er jo den fornøyde, rett og slett. Den delen av det skal ligge. Det vi skal ta på forretningsdiskusjoner, innledning, regne, gode resultat og balansstudie. Det har vi ikke snakket om tidligere. Det at vi står på det i turretten, det står på hvilken konti vi får løpe. Lønnskostnaden, innledning til en post, det er startet en svarte, men vi måtte. Vi står, vi måtte klare, og måtte spesifisere den. Og den, forretningen, har vi gjort. Enkelt og andre personer ute. Når det gjelder bransjen, så har vi avtrekning på universitetshjelp, så har vi foretegnet, og vi har da tilbake til avgifter, skattetett og arbeidsgiver, men så skal vi bort fra pensjoner i Russland. Rentekostnaden har vi snakket om tidligere, og nå tar vi nettopp, så er det forventet her, så er vi konkret på, som vi har, både fra fotografiseringen og fått fra skattegjøret til det. Ja, men det gjelder først å bare ta en del på den her konsept-tore. Så har vi et konsept-tore som omhandler det lite til understått på kvittig oppgave og større av televisjonsforretninger. Det vil si hva som ligger i datoregningen mellom gåsutgjenser i revisjonsforretning og i offentlige oppgaver, så kommer vi litt tilbake til den biten også. Men man opererer denne samme gåsutgjenser når det gjelder revisjonsforretning og menneskeoppgaver, men ikke når det gjelder resultatoppgaver eller denne kontrollutgjennom. Der har vi da faktisk en gåsutgjenser som kan bli forrige utgjenser. Ja, det fremste i revisjonen som vårt, på Rune Tore, og nærmakene nå, bilden til Rune Tore, det jo kapittel 33, den som går her, og så er det oppdatt i kapittelen når det gjelder forhold til ligningsmyndighetene i dette boken. Ja, vi skal også se på et enkelt eksempel på en revisjonsplan på en enkelt bruk, så skal vi ta bilden på kanskje snart. Vi skal også se litt på planleggen. Kartlegger en vestlig etter risiko, internkontrollområdet, god revisjonsstyrt og revisjon av området. Vi skal se litt på revisjonsplan, substansplanen er både oversikt og detaljert.
gjelder effekter til enkeltvis utgang til en enkelt bedrift, så har vi hentet tallene fra Fjordata. Og det viser seg da, hvis vi hikker tilbake til den gang, så jeg tar ikke en plassering eller oversikt over hvilke kompis min går. Og så det ser jeg faktisk vi gjorde ganske mange korrektioner knyttet til lønnsomheden. Og så mener jeg litt rett og slett for sånn. Ja, hvis vi tar det første en plassering, og det alle 5000 kroner, den vi unngår jo i lønnsområdet. Det har kanskje at andre personalkostnader litt ulike faktisk om den da sorteres inn under lønnskostnader, eller om den tar med andre lønnskostnader. Altså gode og dårlige kanskje. Hvis vi teller faktisk den, er det ofte vanlig å ikke ta med som lønn, men ta med den som andre lønnskostnader. Og derfor har jeg så stor mye at alle 5000 kontrollant bort i fem, og så sier jeg først at stemmer med lønninger i årsetsplan. Dette en sånn hoveddag, som viser vi. Altså, dette her litt frem på lønnsområdet, lønnsseksjon, og som da gir det viser vi til konti i det reviderte dette området. Hvem synes de en sånn hoveddag, eller lydstadiel, eller lydstadiel, litt feil navn, på det, det at partneren med han med fem skal gå gjennom papiren, så ser han på selv lønnsmålet, det omfatter seg kontoene. Hva har gjort på dette området? Hva har gjort for å betekte den som planer dette området? Og så har jeg lagt bak lydskjermen, så er det det fullkomne, gitt opp alle de kontoene som skal gjøre, og så ser han hvor er det gjort. Så dette er at vi refererer her til Jan, i alle papirer, en annen referanse her, det kan jeg se inn på en god liste. Og det er en annen referanse, på hvor arbeidet gjort, og så kan vi gjerne da klikke inn på referansen, så får vi bare det papiret som da dokumenterer hva som blir gjort innom det. Så det er en prinsipp akkurat samtidig før, men nå ser vi dette og ser vi hva det er. Ja, så her er det, da ser vi liksom det som er gjort, og da har vi for eksempel å ta til sammen her, så har vi liksom så, hvis den folkene skal så, ok, hva er gjort her? Det er sånn at lønn, det omfatter 2,5 millioner. Så det er at av 2,5 millioner, så er det 1,85, det er regn lønn, og så er det 8,5. Det er 10,85. Da er det sånn, så ser man, så klikker vi inn på referansen på 8,85, og så kommer man oppfyllende av det her. Og så ser man, hva har vi gjort her? Vi har gått inn, oppfyllende, så ser vi fullstendig at det er utgjennende utgjennende. Og så ser man at her vi takker gyldighet, vi har takket også gyldighet i handlingen med sånn og sånn. Det skal vi se til noe ganske fort. Så ser man at vi har også takket gyldighet. Vi ser ikke at det var en del korrespone her, som sagt. Det var jo fokus i det at det var en korrespone knyttet til arbeidet, så vi skal få til noe vi har på. Det var en korrespone, så det er påløst og overtid. Og den hadde faktoriert ut påløst og overtid i desember. Da måtte jo også lønnskostnaden knyttet over til å være med. Det er påløpte arbeidet der, og så var det litt sånn annerledes, det var et av julebordet, som skulle være med, og ja, da fortsatte det greit, men det var en del produksjoner. Ok, og balansen, at vi tar dette tilsvannet, påløpene, har vi både resultat og balanse. Ja, påløpte påløpene, de ligger under andre, de ligger under andre forsiktige hjelp. Det ikke det skulle gå til igjen, for det private, for private personen. Og da ser vi at støtene, 2,5, var høyere i resultatenskapet enn i balansen. Går vi på det? Hvis du skal tilbake til noen vei, så var det fordi at han hadde ikke fått et utgått av støtene. Så dette er helt korrekt. Han hadde fått utgått av støtene, så den så stilte vi mindre utgangen av året enn det som var på. Dette skal vi komme tilbake til. Men bare for å ta en årsikt først. Her vi ser der blir det penge, men der er jo det som ser resultatregnskapet mye mindre enn det for balansen, så at vi fyller bare sånn 2000 måneder. Det er litt sant. Så er det sånn at i en sånn lydskjabbel eller en sånn hovedrette, så legger vi opp og inn til noe råd til selv, til for å få sammen bare til. Det kunne sammen til naturen. Og da skal vi nå her i kampen, så da står vi på den relasjonsplanen som ligger rett der,
som vi inte har gjort att skicka till Storläkartäget. Thank you.